utdype det litt mer. Den falske messias. Og i dag er det kommet til den... Hva dato er det i dag? 23. oktober 2021. Og det begynner med at jeg traff en på en traktorsti ved min gård. Og det var en drøm jeg hadde. Jeg traff en på en traktorsti ved min gård. Og det vel den gården her jeg arbeidet. Så det virker som det kan gå. Det der vi arbeider, og det vi... Men på den stien så kom det en traktor med påskriften Oppstandelseskirke. Og det vel navnet på en eller annen sånn organisasjon. Og jeg forteller til han som traff det her om at disse, om at de eier nabogården. Jeg vet ikke hvordan det var, om vi så om denne kom opp denne stien, eller om vi bare så den litt på avstand, det husker jeg ikke. Jeg forteller at de eier nabogården. Og så sier vedkommende, Kjell, du må være enig om at når den hellige ånds ild faller, så faller den over kirken. Så om den gården vi arbeidet på, og jeg arbeidet på, så om det var betegnet som kirken da, eller det vet jeg ikke. Men jeg sier da, det er riktig. Men ingen kan kalle seg for en menighet eller kirke. Ingen kan kalle seg for en menighet eller en kirke. Når de kaller seg en menighet eller en kirke, så sier de egentlig at de er en Kristus, eller en Messias. Fordi menigheten, det er Kristus. Menigheten, det er Jesu legeme. Menigheten er Kristus. Så når de kaller seg en menighet, nå blander jeg inn litt mine kommentarer i en annen drøm, men det gjør ingenting. Jeg forteller han at når de kaller seg en menighet eller en kirke, så sier de egentlig at de er en Kristus, en Messias. Siden det bare er én Kristus, er disse andre Kristusene falske, eller disse andre menighetene falske. De er falske messiaser. Og i den drømmen så sier jeg da, dette er forførelsen Bibelen advarer mot, når den sier, mange falske messiaser skal komme, så til at dere ikke blir forført. Denne forførelsen er svært omfattende, den fyller hele verden, og så å si alle ligger under for den. Sånn var drømmen. Og dette er jo, taler jo veldig spesielt inn i en forførelse som pågår i verden i dag. At det foregår et arbeid ved siden av kirken. Ved siden av det egentlige arbeidet som vi har for Herren, så foregår det et arbeid ved siden av, der de jobber for, der det er disse organisasjoner og firmaer og bedrifter som kaller seg for menigheter, som samler og jobber for å samle til ting som kaller seg for én menighet. Så de kaller seg for, de har alle mulige slags navn, de kaller seg for menigheten dette og menigheten det andre, og så samler de til det, og det er en arbeid som foregår på siden av det som egentlig er Guds arbeid på jorden. Det opplever jeg at dette må være snakk om. Og vi kan si det at når noen i det hele tatt våger å kalle seg for en menighet, så kaller de seg egentlig for en Kristus. De sier de er en Kristus. Det er det som er så farlig med å kalle seg en menighet. Da forstår en ikke hva en gjør. En tar på seg noe voldsomt. En forstår ikke at da er faktisk så kaller en seg for en Kristus. Eller en Messias. En kaller seg for Messias. Vår menighet er Kristus. Og siden det er bare én Kristus, siden Jesus er én, og det er bare ett legeme, så blir jo da alle andre menigheter falske messiaser.
alle fremstår egentlig som de påstår at de er ett Jesu legeme med et annet navn, som metodist og pinsevenn og så videre. De påstår at de er én kirke, og da påstår de faktisk at de er én Kristus. Og på den måten skal det komme mange Kristuser, mange Messiaser, men de er alle falske hvis de ikke faktisk er Jesus. Den katolske kirken tar dette skikkelig på alvor. Og de mener jo da at kirken, den katolske organisasjonen, det er kirken. Og derfor er det jo da ingen frelse utenfor den katolske organisasjonen. Så det er viktig å melde seg inn i den katolske organisasjonen. Og det samme gjør mormoner, det samme gjør adventister. De tar dette på alvor. Når de våger å kalle seg for menighet, så er de, påstår de faktisk at de er Kristus. Det finnes ingen frelse utenom disse organisasjonene. Det er det de sier. Og da fremstår de som falske messias. Og det alvorlige i dette her er jo da at disse her, alle, ikke bare disse tre, men alle som kan våge å kalle seg for en menighet, de driver jo da med medlemskap. Du må melde deg inn og bli et medlem. Mens vi er kalt til å være medlem på Jesu legeme, det er eneste medlem vi kan tilhøre. Vi skal ikke tilhøre noe annet legeme enn Kristus. Så når vi melder oss inn i en menighet, eller en annen Kristus, så er det faktisk alvorlig. For vi er kalt til å elske Gud, tjene Gud, forplikte oss til han, være lojal mot Kristus alene. Når vi gir jo vår lojalitet og forpliktelse til en organisasjon eller en falsk Kristus, en falsk Messias, så kan det ses på som hor mot Kristus. Og alle disse falske messiasene, de er bygget, hele strukturen deres, hele systemet deres, er bygget på hor. Det er bygget på at du skal elske verden, du skal være forpliktet og lojal mot verden. For disse organisasjonene, ministries, bedrifter, grupper, det er egentlig verden bare, som er utkledd som Messias, som Kristus, som menighet. Det virker så uskyldig, men det er ikke så uskyldig som det virker, fordi de krever din lojalitet, mens Gud krever hele vårt hjerte. Så her må vi vokte oss, så ikke vi mister vår første kjærlighet, at vi gir noe av vår kjærlighet til verden. For hvis vi elsker verden, da skal ikke vår Faderens kjærlighet forbli i våre hjerter. Halleluja. Og jeg skal lese noen skriftsteder fra Efeserne 1, 22-23. Efeserne 1, 22-23. Og der står det, og han la alle ting under hans føtter, og ga ham til menigheten som er hodet over alle ting, menigheten som er hans kropp, fylden av ham som fyller alt i alle. Det er menighet. Det er hans kropp. Det er Jesu legeme. Fylden av ham som fyller alt i alle. Og det er bare ett legeme. Vi kan lese 1. Korinterbrev 12, 12-13. 1. Korinterbrev 12, 12-13. For slik som kroppen er én og har mange lemmer, men alle de mange lemmene på den ene kroppen er én kropp, slik er det også med Kristus. For med én ånd ble vi alle døpt inn i én kropp,
enten vi jøder eller grekere, enten vi slaver eller frie, og vi har alle fått en ånd å drikke. Men kroppen består av mange lemmer. For kroppen er det ikke bare ett lem, men mange. Kroppen består av mange lemmer, medlemmer. Så vi er medlemmer på Jesu kropp. Og i Bibelen står det at vi skal legge vind på enheten i åndens enhet. Efeserne 4:36. Efeserne 4:36. Halleluja. Hva det så? Fire? Fire. Og legg vind på å bevare åndens enhet i fredens bånd. Det er én kropp, altså én menighet. Og én ånd, slik som dere ble kalt i ett håp, ble deres kalt. Det er én Herre, én tro, én dåp, én Gud, og alles far, han som er over alle og gjennom alle og gir dere alle. Altså det er én kropp, det er én Herre. Altså det er én kropp og ett hode for menigheten. Vi tilhører hodet. Og så kan du spørre deg, hvem er hodet i disse andre menighetene? Hvis de er en menighet, så har de et hode. Ofte når du spør, så er det pastor. Han som bestemmer det. Det er ikke Kristus. Halleluja. Og 1. Korinterbrev 1:13. Er Kristus delt? Ble Paulus korsfestet for dere, eller ble dere døpt til Paulus navn? Halleluja. Vi kan lese de versene før, fra vers 11. For det er blitt meg fortalt om dere, mine søsken, at noen av Kloes husfolk, av noen av Kloes husfolk, at det er stridigheter blant dere. Det jeg sier til, det jeg sikter til er dette, at hver og en av dere sier, jeg hører til Paulus, eller jeg hører til Apollos, eller jeg hører til Kefas, eller jeg hører til Kristus. Er Kristus delt? Og vi kan lese 1. Korinterbrev kapittel 3, vers 4-10. 3, vers 4-10. Eller fra vers, ja, det er 4-10. For når en sier, jeg hører til Paulus, og en annen, jeg hører til Apollos, er dere da ikke kjødelige? Hvem er da Paulus? Og hvem er Apollos? Er vi ikke tjenere som dere kom til tro ved? Og det er etter som Herren ga hver enkelt. Jeg plantet, Apollos vannet, men Gud ga vekst. Så er det den som planter ingenting, heller ikke den som vanner, men Gud som gir vekst. Den som planter og den som vanner er ett. Og hver av dem skal få sin egen lønn etter sitt eget arbeid. For vi er Guds medarbeidere, dere er Guds åker. Her kommer det. For vi er Guds medarbeidere, dere er Guds åker. Og jeg ser på og tenker tilbake på den drømmen jeg har. Det er der vi jobbet på to gårder. Og det er på en måte en åker, vi brukte traktor, sant? En åker, og det er en gårdsdrift på en måte, der vi sår og høster. Men det var en nabogård som var eid av en annen menighet. En falsk menighet. En annen Kristus, med et annet navn. De jobber på en måte for seg selv på nabogården. De jobber ikke for, på en måte for Kristus.
men de jobber delvis for verden. For samlet til verden. Og vi kan lese Galaterne 5, 19-26. Galaterbrevet 5. Kjødets gjerninger er åpenbare. De er ekteskapsbrudd, hor, urenhet, skamløs utukt, avgudsdyrkelse, trolldom, hat, stridigheter, sjalusi, vrede, selvhevdelse, splittelser og partier. Det er nettopp det disse andre menighetene er. Det er partier som de vil at vi skal holde seg til. Partier, det er verden. Det er kjødet. Det står om verden at vi elsker ikke verden, heller ikke de ting som er i verden. Og så står det om, beskrevet i 1. Johannes kapittel 2, vers 15 og 16 her, om kjødet. Kjødets lyster, det er verden. Partier, vers 21. Misunnelse, mord, drukkenskap, umoralsk festing og andre slike gjerninger. Om disse gjerningene sier dere på, nå på forhånd, slik som jeg også sa til dere tidligere, at de som gjør slikt skal ikke arve Guds rike. Men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, tålmodighet, vennlighet, godhet og trofasthet, saktmodighet, selvtukt, lovverket mot slike, og de som tilhører Kristus, og korsfestet kjøttet med dets lidenskaper og lyster. Hvis vi lever i ånden, så la oss også vandre i ånden. La oss ikke trakte etter tom ære, så vi legger hverandre og misunner hverandre. Eller driver med partivirksomhet og splittelser. Det er kjødets gjerning. Men det står i 1. kor 11, 19. 1. kor 11, 19. For det må også være grupperinger blant dere, for at de som holder prøve kan bli åpenbart blant dere. Det må være partier. For at de som holder prøve. Og så står det er og det var en forklaring på det ordet, men det var så liten skrift. Er å stole på. For at de som holder prøve, eller er å stole på, kan bli åpenbart blant dem. Hvem som holder seg til Herren, eller hvem som vil holde seg til partiet. Så det vil bli en åpenbaring, det vil bli et skille mellom den gårdsdriften som de driver med, og de som driver for Herren. For at det ekte kan bli åpenbart. Men nå kan vi lese til slutt om forførelsen i Markus 13, 21-23. Markus 13, 21-23. Hvis noen også sier til dere, se her er Kristus, eller se der er han. Du kan si, hvis noen da sier til dere, se der er en menighet. Eller se der er en menighet. Da tror de ikke. For falske Kristuser og falske profeter skal stå fram, og de skal gjøre tegn og under for å forføre de utvalgte, om det var mulig. Men vokt dere, se jeg har fortalt dere alt på forhånd. Så hvis noen sier dere, se her, vi er en menighet, meld deg inn her. Eller si, de sier, der er en menighet, det er en veldig god menighet, meld deg inn der. Så tro det ikke. Tro ikke på noe på at det er en menighet. For falske Kristus skal oppstå. Falske menigheter skal oppstå.
De vil kreve din lojalitet, de vil kreve forpliktelser, de vil kreve tiende, de vil kreve at du vandrer i kjødet. De krever at du elsker verden. Du gir deg til pastoren, underlegger deg menigheten. De vil stjele din første kjærlighet til Kristus. Tror du ikke? Og Matteus 24, 24. Matteus 24, 24. For falske kristuser og falske profeter skal stå frem og gjøre store tegn og under. For å forføre selv de utvalgte, om det var mulig. Vi kan lese litt tidligere her også. Vers 23. Hvis da noen sier til deg, se her er Kristus, eller der, så tro det ikke. Dette er et streng advarsel fra Kristus. Tro det ikke. Tro ikke på dem, at de er noen menighet. Eller noen messias. Eller noen Kristus. Følg de ikke. Tro ikke på de. Gjør ikke det de sier. La dere ikke lure. Meld dere ikke inn. Gi dere ikke til menigheten. Underlegg det ikke påstår. For falske Kristus og falske profeter skal stå frem og gjøre store tegner under. For å forføre selv de utvalgte, om det var mulig. Og den andre gåstriften til den andre menigheten som hadde et navn som ikke var Kristus. De satt der for å forføre selv de utvalgte, om det var mulig. Men om vi elsker Jesus av hele vårt hjerte, så står det at vi skal ikke fare vill. Men da skal det bli åpenbart hvem som elsker Jesus av hele sitt hjerte. For de som elsker hele sitt hjerte, de vil bli åpenbare. For de vil klare å unnfly forførelse. Og så alvorlig er forførelse at det har med vår frelse å gjøre. Om noen virkelig av hjertet holder seg til en falsk Kristus, så vil han ikke bli frelst. Da taper han. Taper en Kristus. Frelsen. Evig liv. Derfor er dette så alvorlig. Så noen sier til dere, se der er en menighet. Eller der er en. Så tro det ikke. For falske menigheter skal oppstå. De driver på en annen måte. De driver gåstrikt på en annen måte enn det Kristus har bedt oss om å gjøre. I Jesu navn. Amen.